morning, Og I dag I would like to speak about a journey of a commitment. så vil jeg tale om en reise med engasjement. Hallelujah. Amen. I would like to speak about a journey of a commitment. En reise av engasjement eller forpliktelse. Are you there, church? Yes. Now, I would like, before we continue, I would like everyone to stand up on your feet. Og før vi fortsetter så vil jeg at alle skal reise seg. Let's stand up on our feet. La oss Everyone reise in the oss på våre sanctuary. føtter. Alle sammen Everyone her. in the sanctuary, I would like us to stand on our feet. Alle sammen her. La oss And reise let's oss på close våre our føtter. eyes. Og la oss lukke våre øyne. And we're gonna pray. Og så skal vi be. Let's pray together. Let's pray. Be sammen, la oss be. Father, in the name of Jesus, we thank you, we honor you, Lord, Far Jesus. for having given us this wonderful opportunity to speak to your people. Father, I pray that you may give us easy words so that each and everyone may be able to understand what you have to say to us, Father. Lord, we came to learn from you, Lord, and we humble ourselves because, Lord, we are coming before you with like empty pots in which you are going to fill with life. In the name of Jesus, I pray and say, Amen. Amen. Let's have a seat. Vær så god, sitt. You know, this life, Du vet at I dette livet it's about commitments and determination. så det om engasjement eller forpliktelser og den bestemmelsen. Amen. Amen. And it's about commitment and relationships. Det om forpliktelse i forhold, i relasjoner. Unfortunately, there are some relationships that they don't work out. Og uheldigvis så det noen relasjoner som ikke fungerer. And we are surprised that some of them, they work out. Og vi overrasket over at en av de gikk. Amen. Amen. Let me tell you a story before I continue. La meg fortelle deg en historie før jeg fortsetter nå. There was a rich man in a certain city. Det var en rik mann i en bestemt by. That man was very rich. Og den mannen var svært rik. He almost ran a lot of business around the city there. Han eide mange businesser. He was known as a rich man. Og han var kjent som en rik mann. As time was going on, Og mens tiden gikk, that man fell sick. så ble den mannen syk. He was sick Han ble syk. until he reached the level of being taken to the hospital. Helt til han kom til det nivået, helt til han kom der at han måtte til sykehuset. And while now in the hospital, Og mens han var på sykehuset, the doctor noticed that his sickness was going worse to worse. så merket doktoren at denne sykdommen ble bare verre og verre. He became very sick. Han ble veldig syk. Now, in his mind, Og i sitt sinn, he thought, wow, in the area where he lived, there was a church somewhere. han tenkte at det en kirke en eller annen plass. He sent his people Han sendte folket sitt to go and speak to the pastor of that church, til å dra til den menigheten og prate med pastoren der. that if he can make it to come and pray for him in the hospital. Sånn at pastoren kunne komme og be for ham der på sykehuset. And the pastor, when he got the message, he said, okay, this is a good opportunity to preach to that man. Så når pastoren fikk dette budskapet, så tenkte han at ja, dette en fantastisk mulighet å forkynne til denne mannen. And the pastor came, Og pastoren kom, greeted him, og han hilste på tried ham, to encourage him, og han begynte å oppmuntre ham, and prayed for him. og ba for ham. And days by days, Og dager, the pastor sacrificed his time, pastoren han offret tiden sin. going to the hospital, praying for that man. Han dro til sykehuset, og han ba for denne mannen. He's been prayed for almost every day. Han ba for denne mannen nesten hver eneste dag. And thank God that man began to recover. Og takk Gud for den mannen begynte å bli frisk. And when he began to recover, Og når han begynte å bli frisk, now he looked at the pastor one day when the pastor came to pray for him. en dag når pastoren kom og skulle be for ham, så han på pastoren. He looked at the pastor. Han så på ham, He said, Pastor, og han sier, pastor, when I'm completely healed, når jeg fullstendig helbredet, I'm going to give $1 million to the church. da skal jeg gi $1 million til menigheten. That was a commitment.
Det var en forpliktelse. A promise. Et løfte He gave to the church. han ga til menigheten. Now, God healed him. Og Gud, han helbredet ham. And he was discharged from the hospital. Og han kunne reise fra sykehuset. Now, while now at home, now he went back into his business. Now, life became normal for him. Og nå så gikk han tilbake til jobben sin, og livet ble He was normalt. healthy. Han var sunn. He was doing his business. Han gjorde jobben sin. To the side of the pastor, to the pastor's side, Men på pastorens side, he was expecting that man to fulfill his promise. pastoren forventet jo at denne mannen skulle holde løftet sitt. Are you following me? Men He was expecting that man to fulfill his promise. han ventet jo at denne mannen skulle gi løftet sitt. They waited. Og han ventet. The pastor called the board of the church. Pastoren kalte sammen kirkemedlemmene. Because when that man promised the church to give $1 million, the pastor came into the board of the church and communicated to everyone that we've got a blessing. Our church will be blessed with $1 million. Fordi når denne pastoren fikk beskjed om at menigheten deres kom til å motta så mange penger, så gikk han også til styret i menigheten og sa at denne mannen skal gi oss $1 million. Now the pastor decided to go to that man. Og pastoren bestemte seg da for å gå Time til was denne going, mannen. he did not see anything. Time was gone. For He did tiden not see gikk, og anything. han så jo ingen resultater. Now when he went to visit that man, Og når han nå gikk for å besøke the man saw him. Oh, man of God, welcome. så sier man, «Å, Guds mann, velkommen! Have a seat. Vær så god, si!» They talked. Vi The pratet. pastor asked him questions. How are you doing now? Pastoren spurte spørsmål om, «Ja, hvordan He går said, det?» oh, everything is well now. I'm healthy. Og han sier at, «Å ja, alt går bra, jeg er sunn og Oh, frisk.» the pastor did not just want to attack him with the question. He wanted just to leave a time so that they can have some good time together. Pastoren ville ikke bare buse ut med det spørsmålet han egentlig lurte på, men han vet at de skulle ha litt tid sammen først og prate. Now, he asked that guy, the businessman, Og så spurte han denne businessmannen, I just wanted to remind you, «Jeg vil bare minne deg på noe. while you were in hospital, you promised you were gonna give $1 million to the church. Mens du var på sykehuset, så lovte du at du skulle gi $1 million til kirken. And you committed yourself Og du forpliktet deg selv til dette, to give $1 million to the church. til å gi $1 million til kirken. That man looked straight away in the eyes of the pastor. Og denne mannen ser rett inn i øynene på He pastoren, shook his head. og han ristet på hodet. The pastor now is expecting that, okay, this man, maybe he has now remembered that, okay, I have to give the money. Og pastoren tenkte at, kanskje han nå husker det, at han skulle gi disse pengene. The man shook his head. Men mannen ristet på hodet. I said, I promise I'm gonna give $1 million. Sa jeg at jeg skulle gi $1 million? So I can see how sick I was. Jeg kan se nå hvor syk jeg faktisk var. Hallelujah. This morning it's about commitment and determination. I dag så handler det om forpliktelse og bestemmelse. I am going to speak about two men in the Bible Jeg skal tale om to menn i Bibelen that had a different generation som hadde en annerledes generasjon and had opposite personalities. og de hadde motsatt personligheter. Amen. Amen. I'm going to speak about two men in the Bible. Jeg skal prate om to menn i Bibelen, Those two men, og disse to mennene, they have different generations disse hadde andre forskjellige generasjoner, and opposite personalities. og også forskjellige personligheter. And it's about Og det handler om the great prophet of God den store profeten av Gud, by the name of Elijah, som het Elias, and his attendant by the name of Elisha. og han som kom etter han som het Elisha. You know, as I was saying that these two men, they had an opposite personalities. Og som jeg sa,
disse mennene hadde forskjellige personligheter. But yet they were able to work together. Men allikevel så var de i stand til å jobbe sammen. So this morning I want you and me to pay attention to what God has to speak to us about these two men. Så i dag så vil jeg at vi skal følge ekstra med, sånn at vi kan høre hva Gud har å si til oss gjennom disse to mennene. If you have your Bible with you, I would like you to open your Bible in the book of 2 Kings. Og hvis du har med deg Bibelen, så vil jeg at du skal åpne Bibelen i andre kongebok. 2 Kings, Andre kongebok, chapter 2. kapittel 2. Second Kings chapter 2, Andre kongebok, kapittel 2, verse 1. vers 1. Blessed be the name of the Lord. Are you there, church? Det der, kirken? If you don't have your Bible with you, I would like us to read together. Hvis du ikke har med deg Bibelen, så vil jeg at vi skal lese sammen. Are you ready? Dere klare? Let's just read together on the screen. La oss bare lese But sammen. keep your Bible, hold your finger on the chapter. Men hold fingeren der. And let's read together La here. oss lese sammen. 1, 2. When the Lord was about... Am I reading alone? Leser dere? Is it Arabic? Det arabisk? Okay, it's English, huh? Det engelsk. Okay, let's read Så together. la oss lese sammen. 1, 2. When the Lord was about to take Elijah up to heaven in the whirlwind, Elijah and Elisha were on their way from Gilgal. One more time. When the Lord was about to take Elijah up to heaven in a whirlwind, Elijah and Elisha were on their way from Gilgal. Amen. Men Hallelujah. Now our story begins. da Herren skulle ta Elia opp til himmelen i en storm, skjedde det at Elia gikk sammen med Elisha fra Gilgal. Yeah, read it again now. Da leser vi det på norsk. Da Herren skulle ta Elia opp til himmelen i en storm, skjedde det at Elia gikk sammen med Elisha fra Gilgal. Hallelujah. Halleluja. Now our story begins with the prophet Elijah. Så nå begynner altså historien med profeten Elia. When you read in the history of the Bible, Mens du leser historien i Bibelen, you will see that this man Elijah så ser du at denne mannen Elia, is the second person to be taken physically to heaven. han er den andre personen som blir tatt fysisk opp til himmelen. The Bible says this man did not die a physical death. I Bibelen så står det at denne mannen, han døde ikke en He vanlig is the second after Enoch. og han var den andre. Dette skjedde med Enoch var den første. And the Bible says he was a great prophet Og of Bibelen God. sier at han var en stor profet for Gud. Amen. Amen. Elijah was a great prophet of God. Elia var en stor profet av Gud. He thought like a prophet. Han kjempet som en profet. He spoke like a prophet. Han snakket som en profet. When it comes to speech, Når det kom til tale, he was not sugar-coated in any way. så pakket han ikke ting inn på noen som helst måte. He said what he meant. Han sa det han mente. And he meant what he said. Og han mente det han sa. Hallelujah. Halleluja. He was not scared of anyone. Han var ikke redd for noen. The Bible says he could not even face the kings. Han var ikke engang redd for å møte kongene. Once upon a time, Og en gang this prophet Elijah så kom denne profeten Elia, challenged a king og han utfordret den by kongen praying to stop the rain. ved å be om at regnet skulle stoppe. And the rain stopped for 6 months. Og regnet stoppet, og det var borte i He was a great man of God. Han var en stor Guds mann. Hallelujah. Halleluja. But that anointing of Elijah Men den salvelsen til Elia, came with a rough personality. den kom også med en røff personlighet. Amen. Amen. And that anointing of Elijah, Og den salvelsen til Elia, in God's plan, i Guds plan, he was commissioned. He was given a commission. He was given a law, an instruction han ble gitt en instruksjon to choose Elisha. til
til å velge ut Elisha. Hallelujah. Halleluja. Are you following me, church? Yes. If you're following me, can you wave your hands? Yes. This message is very important. Dette budskapet veldig I would like viktig. each and every one of you to pay attention. Jeg vil at hver enkelt en av dere skal følge med. I was saying that the anointing that Elijah had, For jeg sier at den salvelse som Elia hadde, it came with a rough personality. det kom med en røff personlighet. Amen. Amen. He was commissioned to choose Elisha. Og han var valgt ut for å velge ut Elisha. The Bible says he mentored this young man by the name of Elisha. Og i Bibelen så står det at han lærte, han var en mentor for denne mannen Elisha. In another way, Elisha became the servant to Elijah. Og på en annen måte så var egentlig Elisha en tjener for Elia. And Elisha, Og Elisha, he pretty much did whatever Elijah wanted him to do. han gjorde så å si alt det Elia ba han om å gjøre. My guess is, Og det jeg gjetter this man Elijah at denne mannen was not Elia the easiest person in the world to work for. var ikke den letteste personen i verden. He was anointed Han var salva around that time. på det tidspunktet. He was a great man of Så God. var han en mektig Gud. And God used him to accomplish great miracles. Og Gud brukte han til å gjøre store mirakler. Hallelujah. Halleluja. And now I'm gonna talk about this young man by the name of Elisha. Og nå skal jeg snakke om denne mannen som het Elisha. Amen. Amen. Let's first of all read our Bible in the same book, 2 King. La oss først av alt lese Bibelen i samme boka, andre kongebok, Chapter 2, kapittel 2, verse 1. vers 1. Let's read together. La oss lese Again. igjen. And it came to pass when the Lord was about to take up Elijah into heaven by the whirlwind, that Elijah went with Elisha from Gilgal. Da Herren skulle ta Elia opp til himmelen i en storm, skjedde det at Elia gikk sammen med Elisha fra Gilgal. The journey of Elijah and Elisha started from Gilgal. Reisen til Elia og Elisha, den startet i Gilgal. Amen. Amen. The Bible says they were at Gilgal. I Bibelen så står det at de var i Gilgal. When you read in the history of the Bible, Gilgal, Og når du leser det i Bibelens historie, så Gilgal in the Hebrew meaning, den hebraiske betydningen av Gilgal. Gilgal means Det betyr rolling. Rolling. Something that's... brølende. Halleluja. Rullende. It means rolling. Det betyr rullende. And when you read in the history of the children of Israel, Når du leser i historien om Israels barn, when they came from Egypt, når de kom ut av Egypt, the Bible says after crossing the river of Jordan, og Bibelen sier at etter at de hadde gått over Jordan, they landed at Gilgal. så kom de til Gilgal, And there God made Joshua og der møtte Gud Joshua, to take 12 stones og han fikk han til å ta 12 steiner, and to set 12 stones there. og sette 12 steiner der, And the 12 stones meant the 12 tribes of Israel. og de 12 steinene betydde de 12 stammene av Israel. Now our story is not there. Vår historie ikke der. Today we are talking about Elijah and Elisha. I dag så snakker vi om Elia og Elisha. The Bible says their journey started from Gilgal. Og i Bibelen så Bibelen sier at reisen deres begynte i Gilgal. Hallelujah. And this young man, the Bible says Elisha, Og denne unge mannen Elisha, Elijah found Elisha when he was plowing Elia fant Elisha mens han drev på i åkeren. with 12 yoke of oxen. Med 12 unge okser. Hallelujah. Halleluja. Elisha was plowing Elisha han pløyde with a pair of 12 oxen. med 12 unge okser. He was a successful man. Han var en suksessrik. He was a farmer. Han var en gårdsmann. He did well in his life, that young man. Han gjorde bra i livet sitt, den unge mannen. By following Elijah, Men
Men ved å følge He Elia, wasn't desperate about life. så var ikke han desperat i livet. The Bible says that was the time that Elijah came to call Elisha. Det var det tidspunktet at Elia kom for å kalle på Elisha. And their journey started from Gilgal. Og der begynte reisen deres fra Gilgal. To where? To where? Til hvor? It was now the time of the ends of Elijah's life. Det var nå slutten av Elias liv. And the Bible says Og i Bibelen så står det there are three phrases that has been repeated in this scripture. det er 3 ting som blir gjentatt i dette skriftstedet. Hallelujah. Are you following me, church? Følger dere meg, menighet? Yep. Let's read chapter 2, La oss lese i kapittel 2, verse 2. vers 2. Then Elijah said to Elisha, "Stay here, please, for the Lord has sent me on to Bethel." But Elisha said, "As the Lord lives and as you live, and as your soul lives, I will not leave you." So they went to Bethel. Da sa Elia til Elisha, "Bli her, for Herren har sendt meg videre til Betel." Men Elisha sa, "Så sant Herren lever, og så sant din sjel lever, jeg skal ikke forlate deg." Så gikk de ned til Betel. 3 times in this context, Og 3 ganger i denne this phrase has been repeated. så blir dette her gjentatt. As the Lord lives, Så sant Herren lever, and as you live, og så sant din sjel I lever, will not leave you. så skal ikke jeg forlate deg. As the Lord lives, Så sant Herren lever, and as you live, og så sant din sjel I will lever, not leave you. så vil jeg ikke forlate deg. Let's read it together. La oss lese det sammen. As surely as the Lord lives, and as you live, I will not leave you. This is in verse 2. Amen. Dette er i vers 2. Let's now read in verse 4. La oss nå lese i vers 4. Then Elijah said to him, "Elisha, stay here, please, for the Lord has sent me unto Jericho." But he said, "As the Lord lives, and as your soul lives, I will not leave you." Hallelujah. Så sa Elia til Elisha, "Elisha, bli her, for 3 Herren times. har sendt meg til Jericho." Men han sa, "Så sant Herren lever, og så sant din sjel lever, jeg skal ikke forlate deg." Hallelujah. Halleluja. I like Elisha's determination and commitment. Jeg liker Elishas besluttsomhet. Amen. Amen. 3 times in this context of the Bible, 3 ganger i denne teksten Elijah tried to send him away. så prøver Elia å sende Elisha bort. This young man was determined. Men denne unge mannen, han var bestemt. He committed. Han var forplikta. Hallelujah. When they along their journey from Gilgal, Og i reisen deres fra Gilgal, the Bible says the prophet of Bethel, så sier Bibelen at profeten i Betel, they came to Elisha. de kom til Elisha, Do you know og de sier, "Vet du your master will be taken away from you, at din mester vil bli tatt bort fra deg, so you will be on your own." så du vil være alene?" Hallelujah. Halleluja. What was the answer of this young man? Og hva svarer denne unge mannen? He said, "I know, Han sa, "Jeg vet, but keep quiet." men vær stille." In another way, he wanted to say, På en annen måte så sa han, "Shut up." "Hold kjeft." Hallelujah. He Halleluja. said, "I know, Han sa, "Jeg vet det, so be quiet." så vær stille." Hallelujah. Halleluja. Elisha refused to be distracted. Elisha nektet å være nedtrykt. He refused to be discouraged. Han nektet å være ved dårlig mot. Why? Hvorfor? Because he understood the meaning of his calling. Fordi han forsto den meningen av sitt kall. This is the thing that I want the church, me and you, to learn about how to understand about our calling. Og jeg vil at du og jeg skal lære om vårt kall, at vi skal virkelig forstå hva vårt kall er. If you understand your calling, Og hvis du forstår ditt kall, you will not take any discouragement words. så vil du ikke ta imot noen mismodige ord. You will not be discouraged. Du vil ikke bli
visste. Because you understand your calling. Fordi du forstår ditt And kall. God wants you this morning Og Gud vil at du i to dag understand the meaning of your calling. skal forstå If you understand your calling, Hvis du forstår ditt no kall, one will discourage så you. kan ingen gjøre deg liksom. Hallelujah. Halleluja. They will come and tell you, De vil komme og fortelle do you know Vet du your master will be taken away from you? at din mester vil bli tatt bort fra deg? Shut up. Hold kjeft. Hallelujah. Halleluja. Today in church, we want to learn about, to understand our calling and to be determined, to be committed. I dag så vil vi lære å forstå vårt kall, og vi vil være besluttsomme. Amen. Amen. These are the things that I have seen myself and learned in Europe, in the European region. Dette her er noe jeg har sett selv, og selv lært i dette i Europa. People they want to be independent. For de vil være uavhengig. Hallelujah. Even in church, don't tell him anything. Selv i kirken så sier de ingenting. He wants to be independent. Han vil være And that mentality, Og den they mentaliteten, have taken it even in the church. de tar den til og med til kirken. Hallelujah. Halleluja. Church, we need to understand the meaning of our calling. Kirken, vi er nødt til å forstå betydningen av vårt kall. If you understand the meaning of your calling, Hvis du forstår betydningen, you will not take any discouragement words. så vil du ikke ta imot noe mismot. You will not take any obstruction. Du vil ikke ta imot noe ondt. This young man refused any distraction. Denne mannen, han nekta noe som helst form for distrasjon. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Elijah had to say to Elijah that I will follow you. Elisha måtte si til Elia, jeg vil følge deg. Amen. Since that time, Og siden det tidspunktet, you know, when you read in the Bible, Elisha appeared, the story of Elisha, når du leser i Bibelen, så er det historien om Elisha. it appeared when Elijah chose him. Det kommer når Elia viser From that time, seg for han. Fra det tidspunktet, Elisha did not show up again. fra det tidspunktet igjen, så viste ikke Elisha seg igjen. Yeah, Elisha did not show up again. Elisha viste seg ikke igjen. He came to appear now towards the end of the life of Elijah. Han kom i slutten av livet til Elia. Amen. Amen. This young man was passionate. Og denne unge mannen, han var lidenskapelig. He was doing the work. Han gjorde arbeidet. Even though Elijah did not involve him into his things, Og selv om Elia ikke involverte han i sine ting, but he was doing the work of his master. men han gjorde sin mesters arbeid. Amen. Amen. The Bible says he was doing the work of his master. Og Bibelen sier at han gjorde sin mesters arbeid. Now, at the very end of the life of Elijah, Og på slutten av livet til Elia, we find him now showing up. så finner vi han nå, Elisha. Altså. Elijah's ministry Og Elishas tjeneste is that he just did it var at han bare gjorde. with no fanfare. Han gjorde uten noe korpsaktig. Han gjorde ikke høylytt. Amen. You know that some people, when they want to do something for God, Du vet at når noen mennesker vil gjøre noe for Gud, they do it with fanfare. så gjør de en så stor Pom, greie pom, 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 17th of May. så alle kan se And hver. you can see me now. I'm doing this. Pom, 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 pom. But this young man, Elisha, Men Elisha, he just did it. han bare gjorde det. Amen. Amen. You know the way I'm standing right here? Du vet, her jeg står There's some akkurat nå, organ inside me that are more even important than the one that you're seeing outside my body. det er noen organer inni meg som er mye viktigere enn det du kan se på utsiden. But they are hidden. Men de er gjemt. They're very Men important. de er veldig viktige. What I'm trying to say is, Og det jeg prøver å si er, your services, din tjeneste, even though people they don't see it, selv om kanskje folk ikke but ser det, God så ser Yes. Gud det. notice it. Han legger merke til God det. count on it. Gud, han And ser. God will reward you for that. Gud vil lønne Amen. deg for det. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. Are you following me, church? Yes. Now what can we say about this young man, Elisha? Hva kan vi si om denne unge mannen Elisha? He just did the work of God. Han bare
bare gjorde Guds without arbeid recognition. uten å bli anerkjent. He served his master. He served his master Han tjente sin mester without recognition. uten anerkjennelse. You know, God does not give out Du vet, Gud han gir ikke ut a Christian of the Year award. A Christian of the Year. The one, okay, this is the one that has been a better Christian towards the end of the year. No. Gud han God does gir not do ikke ut that. en award for hvem som har vært best kristne av året. Amen? Amen. We are doing the work of God because it's the right thing to do. Vi gjør Guds arbeid fordi det er det rette å gjøre. Yeah. Amen. Amen. It's the right thing to do. Det er det rette å gjøre. To serve God, it's the right thing to do. Det å tjene Gud, det er det Ja. To rette å gjøre. understand our calling, it's the right thing to do. Forstå vårt Ja. kall, det er When det you rette å understand gjøre. what you are doing for God, Når du forstår hva du gjør for you Gud, will not take anything in. så vil du ikke ta noe inn. You will not understand, you will not hear the things that will discourage in your journey of a commitment Du vil with ikke God. ta noe inn som er mismodig, eller som drar deg ned, fordi at du er forpliktet til Gud. Hallelujah. Amen. Halleluja. Now getting to the conclusion of my message. Og nå kommer jeg til konklusjonen av budskapet. The Bible says in the book of 2 Kings chapter 2 verse 9. I andre kongebok, kapittel 2, vers 9, så sier Bibelen, When you read in that scripture, når du leser i det skriftstedet, it's time now for Elijah to be taken away from Elisha. da er det nå tid for Elia å bli tatt vekk fra Elisha. Amen. Amen. Elijah asked Elisha, Og Elia spør Elisha nå, what do you want me to do for you hva vil du at jeg skal gjøre for deg before I'm taken away from før you? jeg blir tatt bort fra deg? Amen. Amen. What do you want me to do for you Hva ønsker du at jeg skal gjøre for deg before I'm taken away from før jeg blir tatt bort fra deg? you? Hear the answer. Og hør dette svaret. Are you ready to hear the Er du answer? klar for å høre dette svaret? If you're there, just wave your Hvis du er der, hand. så vink med hånda. Are you there, church? Er du der? Are you happy to hear the message? Er du Yes. klar for å høre budskapet? Are you learning something from God? Yes. Lærer dere noe fra Gud? What do you want me to do for you before Hva I'm vil du taken? at jeg skal gjøre for deg før jeg drar bort fra deg? The young man did not go from the left or to the right, think here and there. Den unge mannen gikk ikke fra høyre til venstre og tenkte kanskje det. He said, let me inherit a double portion Så la of the meg få Spirit. en Amen. dobbel porsjon av din ånd. Let me inherit a double portion of your Spirit. La meg få en dobbel porsjon av din salvelse. Now put yourself in Elisha's shoes right now. Og sett deg selv i Elisha sine sko. What would you ask? Hva ville du bedt om? With these kind of problems and you are broke all the time, you don't have money, what would you ask? Med disse forskjellige problemene vi går igjennom, med at du kanskje er blakk hele tiden, hva ville du spurt om? Okay, just this is between us. What would you ask? I can read it in your mind. Jeg kan til og med lese tankene. You will ask for money, Du vil ha penger, nice clothes, fine klær, nice shoes. fine sko. But this young man, Men denne unge mannen, hallelujah, halleluja, he said, han sa, let me inherit la meg få a double portion of your Spirit. en dobbel porsjon av din salvelse, av din ånd. That is what called focus. Og, It's called focus. og det er det som kalles fokus. This young man was focused. Denne unge mannen, han var fokusert. When he was given the opportunity, Og når han fikk muligheten, he was focused. så var han fokusert. We need to be focused, Vi trenger people. å være fokusert, folk. Coming to church, Komme inn i menigheten. be focused. Vær fokusert. In your mind, I vårt sinn. be focused. Vær fokusert. About the work of God, Med Guds be arbeid. focused. Vær fokusert. Just you have to know what you're doing. Du må vite hva det er du driver med. Amen. Amen. It is important, church. Det er Yes. viktig. We need to be focused. Vi må være fokusert. This young man was focused. Denne unge mannen, han var fokusert. Let me inherit La meg få a double portion en dobbel porsjon of your Spirit. av din salvelse. Amen. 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 My question is, Og mitt spørsmål er, what did he mean? hva mente han? What did he mean Hva var det han mente? by asking a double portion of his Spirit? Jeg spør om han kunne få What did he en mean? porsjon av salvelsen. Hva var det han What did mente? he mean? Hva var det han mente? Amen. Amen. Maybe we are going to interpret it in another way. Kanskje vi kan
kan tolke det på en annen måte, oversette det på en annen måte. I don't think Elisha made it that the way we are thinking. Maybe we are thinking, no, by requesting twice as much as his power. Jeg tror kanskje ikke vi alltid tenker at det vi tenker kanskje var det han mente, at når han sa gi meg dobbelt del, at det var dobbelt. So we will say that he wanted to ask the Holy Spirit to be twice much as Elijah had. At han ville ha dobbelt ånd av det Holy Spirit. Dobbelt av den hellige ånd av hva Elia hadde. Amen. I repeat again to understand it very well. By requesting that double portion, Ved å be om den dobbelt porsjonen, maybe we are going to interpret it in this way. kanskje vi tolker det på denne måten. Elisha wanted the double portion of the Holy Spirit that Elijah had. At Elisha kanskje ville ha den dobbelte porsjonen av den hellige ånd, sånn som Elia hadde. I don't think he meant it that Men way. jeg tror ikke han mente det på den måten. Pay attention very well. Følg nøye med nå. Amen. Elisha was asking about that double portion. What did he mean? Han ba om denne dobbelt porsjonen, men hva var det han mente? He was asking to be Elijah's son Han ba om å få være Elishas sønn, to carry on. Elias sønn, for å kunne fortsette. Amen. He was asking to be Elijah's son to carry on. Han ba om å få være Elias sønn, slik at han også kunne To fortsette. continue with the ministry that God had put in Elijah. Slik at han kunne fortsette med den tjenesten som Gud hadde lagt i Elia. The Bible says when they stood up, they crossed to the other side of Jordan. Og Bibelen sier at når de reiste seg for å gå over Jordan til den andre siden, Elisha saw a chariot of fire. så de en vogn av ild, That was carrying a whirlwind wind. som ble løftet på en vind. And suddenly Elijah was taken away. Plutselig så ble Elias tatt bort, And the mantle fell on Elisha. og mandatet falt på Elisha. And Elisha picked it. Og Elisha, han tok det opp. Amen. Amen. He picked it. Han tok det opp. What is the meaning of that mantle? Hva betydde det mandatet? The meaning of that mantle, Betydningen av det mandatet, it meant power. det betydde kraft. Hallelujah. Elisha now had the power. Han hadde nå makt. Had the power that his master had in a double portion. Han hadde den makten som hans mester hadde, bare i dobbelt porsjon. Had the power now to divide the water in two sides. Han hadde makten til å kunne dele vannet i to. He had the power to command every principalities to be chased away. Og han hadde makten til å kunne tale til hvert prinsipp og bare få det til å... When we understand our calling, we commit ourselves to God. Når vi forstår kallet vårt, så bare legger vi oss selv i Guds hender. God will give you power. Og Gud vil gi deg kraft. There's nothing will stand before you. Det ingenting som kan stå foran meg. Because you have the power. Fordi du har kraft. And the second thing that mantle meant, Og den andre tingen det mandatet betydde, it meant authority. det betydde autoritet. Amen? It meant authority. Det betydde autoritet. And the third thing, Og den tredje tingen, it means responsibility. det var ansvar. When you understand your calling, Når du forstår you kallet, will have the sense of så responsibility. vil du ha sansen for ansvaret du har. You will not be asked things to do Du vil ikke bli bedt om å gjøre ting. because you have understood about your calling. Du vil ikke sette spørsmålstegn fordi du forstår kallet ditt. You have the responsibility. Du har ansvaret. And people of God need to be committed. Og Guds folk trenger å forplikte seg. People of God must be people that have determination. Vi må være et folk som har den besluttsomheten. In whatever you do I hva enn du for gjør God, for Gud, be focused. så vær fokusert. Have the determination. Ha den bestemmelsen. Understand your calling. Forstå kallet ditt. Commit yourself. Og overgi deg selv. Amen. Amen. There was a young lady
Det var en ung dame. Let me tell a story to finish. La meg fortelle deg denne historien. There's a young lady who was about to get married. Det var en ung kvinne som skulle gifte seg. It was just before the service. Og det var rett før dette skulle skje. Everyone was in the church, Og alle satt i menigheten. waiting now for the bride to come Vi in. ventet nå på at bruden skulle komme. Now that girl, when she was outside waiting now to get in, Og denne jenta, når hun ventet ute for å komme inn, suddenly she became nervous. plutselig så ble hun så nervøs. She got so scared. Hun ble så redd. She told her mom, Hun sa til mammaen sin, "Mom, I cannot make it. mamma, jeg klarer ikke det her. I cannot get in there Jeg that kan day. ikke gå inn der nå. It's very difficult for me. Det er veldig vanskelig for I'm meg. so nervous. Jeg er så nervøs. I'm so scared. Jeg er så redd. I don't know what to do." Jeg vet ikke hva jeg skal People gjøre. that were inside the church Og folk, de var inne i menigheten. waiting for that girl to come in. Og de ventet på at denne jenta skulle komme inn. And the mom looked at the daughter. Og mammaen så på datteren. She said, "My daughter, come. I want to give you 3 words of encouragement that will make your life to not be the same." Og mammaen sa sånn, kom her jenta mi, jeg skal gi deg 3 ord til oppmuntring, slik at livet ditt aldri vil være det samme igjen. Come, my daughter. Kom, datteren min. The first thing that you need to do, Det første du trenger å gjøre, to focus on the ISO. er å fokusere på helt der fremme. Hallelujah. Midtpunktet. When you enter, Når du kommer inn, just pay attention on the ISO. bare fokuser på midtpunktet. And the second thing, Og den andre ting, pay attention to the hymns that the soloist is singing. følg In the med church. på hymnene som blir sunget i menigheten. And the third thing, my daughter, Tredje tingen, datteren min, focus on the altar. fokuser på alteret. There, when you reach there, For når du kommer dit, that's where the love of God is for you. der er hvor Guds kjærlighet er for deg. That's where you are going to meet the man of your life. Det er der du skal møte mannen i ditt liv. Hallelujah. And that girl was so grateful to her mom. Og den jenta ble så takknemlig til mammaen sin. And she told her mom, "Mom, I'm so grateful. Og hun sa til mammaen sin, å mamma, jeg I er am så so takknemlig. strengthened. Nå ble jeg så styrka. Now I'm going to focus on these 3 things." Nå skal jeg fokusere på disse 3 tingene. And her friends was packed in the church both sides, Og vennene hennes og familier og sånn, det var helt fullpakka. waiting for her now De to come ventet på in. henne at hun skulle komme inn. Now when she started walking, Og når hun begynte å gå inn, she was thinking about what her mom told her. så tenkte hun på dette mammaen hadde sagt til henne. She committed Hun engasjerte seg to the words of encouragement that the mom told her. i disse oppmuntringsord som mammaen hennes hadde sagt til henne. She focused on the ISO. Hun fokuserte på midtgangen. She focused on the altar. Hun fokuserte på alteret. She focused on the hymn that has been singing in the church. Hun fokuserte på salmene som ble sunget i menigheten. These 3 things made her life to change. Og disse 3 tingene gjorde at She started coming in. Hun begynte å komme She inn. started coming in. Hun begynte å komme inn. Suddenly, her mind began to go around. Plutselig så begynte sinnet hennes å spinne. She remembered what the mom told her. Hun huska hva mammaen hadde sagt til henne. She started now producing those words with her own mouth. Hun begynte nå å tale disse ordene med sin egen munn. Her friends looked at her. Og vennene hennes så på henne. She was mumbling. Hun mumla. She was mumbling. Hun mumla. When she reached near her friends, Og når hun kom i nærheten av vennene sine, the friends here, så hørte vennene altar, alltid hymns, salmer. ISO, Midtgang. altar, Alltid hymns, salmer. altar, altar, hymns, altar. Hymner. So she was mumbling. Så hun mumla. She was committed Hun var så to what the bestemt. mom told her. Hun var så engasjert And i det this mammaen man, hadde sagt. Elijah, Og denne mannen Elisha, sorry, Og denne mannen Elisha, had a determination. han hadde denne He was beslutningen. committed. Han hadde And today, church, we need to understand our calling. Og i dag, kirke, så må vi I would like us to forstå stand up on our Jeg feet. vil gjerne at vi kan